Det mest spennende med det her reismannskurset, det er jo selvfølgelig alle de øvelsene vi blir utsatt for. Så vi har nettopp nå i dag kjørt en høvelig stor øvelse hvor vi da også var samkjørt med Sea Kingen. Vi fikk melding om at det var et høvelig større fartøy som hadde gått på en seilbåt, og utifra det så var det bare å slippe tampene og gå ut. Så når vi da kom da til skadestedet, så eskalerte det veldig fort. Vi så det var personer i vannet, vi så det var flåte. Og da var det utifra de ressursene som var på vei, så ble det jo da bestemt at dem og dem gjør det. Det er jo det at man er jo alene, og det er jo det man har lært på kurset, hva man skal gjøre derifra. Så jeg gikk jo imot dem og så om jeg fikk kontakt, fikk åpnet luftveiene deres, og utifra det så bringte jeg informasjon videre til båten da. Og de hadde da kontakt med Sea King, og det gikk ikke lange tida, så kom Sea Kingen over oss, og vi fikk reddet dem med en gang. Nei, det er utrolig artig, rett og slett. Det er skøy. Du lærer mye, du henter mye. Og vi har jo også fysiske krav her, så det er jo mye trening. Vi er oppe på morgenen og ute og springer og greier. Så det her, det er bare å peise på.